Det er flere politiske verksteder i Norge, men det er få som er like kraftfulle som resultater på, som med landsmøter og kongresser i parti og fagbevegelse. Derfor er norske arbeidstakere nå blikket vendt mot Folkets Hus. De har krav og forventninger til dere. I et intervju i Aftenposten 23. mars advarte Høyre-leder Erna Solberg LO mot å knytte seg for tett til Arbeiderpartiet. Det kan skape problemer for fagbevegelsen. Etter et regjeringsskifte i 2009 advarte Solberg. Jeg vil berolige Erna Solberg. Vi skal ikke ha noe regjeringsskifte i 2009. Våre medlemmer har ikke glemt hvordan det var sist hun og Høyrepartiene satt i regjering. Like lite som finansministeren opplever at Høyre-ordførere klager på for mye penger til kommunene. Og like sjelden møter vi krav fra våre medlemmer om at dagens regjering må byttes ut. Og etter at jeg er i politiske samarbeidet, like mange ganger har jeg slått fast at vi ikke har planer om å endre på det. Min oppgave, det er å arbeide for interessene til LOs medlemmer, og ikke det motsatte. Arbeiderpartiet har alltid vært et parti for å gjøre hverdagen bedre for mennesker i dette landet, sa Jens på forrige landsmøte. Og til Jens vil jeg si, den arven viderefører du og din regjering. Dere har økt bevilgninger til kommunene, dere har stoppet privatisering, dere har berget arbeidsmiljøloven, dere har iverksatt flere tiltak mot sosial dumping, men jeg vil gjerne få legge til, vi er jo ikke i mål. Vi må få et mer likestilt samfunn, vi må få et mer inkluderende samfunn, og vi må få et mer miljøvennlig samfunn. Norge har to viktige fortrinn. Vi har en solid økonomi, og vi har en rød-grønn solidaritetsregjering. Og nå må da denne solidariteten komme flere til gode, og vi skal gjøre hverdagen bedre for mennesker, og alle skal med. Vi må ta et krafttak for disse 700 000 som står utenfor arbeidslivet, og alle, arbeid til alle må være vårt mål. Og dessuten spør jeg, hvorfor skal ikke kvinner som ønsker å jobbe mer få det? Tusen av ansatte tvinges til å jobbe deltid mot sin vilje. Hvis alle disse får full tid, vil det gi ca. 71 000 årsverk i kommunal sektor. Så nå må vi få flere bort fra ufrivillig deltid, over på heltid, og vi må få flere i faste stillinger. Her har jeg lyst til å utfordre dere som sitter i salen. Dette kan dere gjøre noe med. Dere representerer lokal makt. Vis oss at det utgjør en forskjell på om det er dere eller andre som styrer. Og vi står foran flere utfordringer som vi må løse sammen. Vi må likestille skiftarbeid i industrien og turnus i helsevesenet. Vi må sikre og videreføre AFP. Vi må styrke innsatsen mot sosial dumping. Og LO har nesten 840 000 medlemmer. Og Siv Jensen beskylder oss for å ikke ivareta interessene til medlemmene som stemmer Fremskrittspartiet. Da har jeg lyst til å si til partiformann, ingen av våre medlemmer har ringt meg for å kreve avvikling av sentrale lønnsoppgjør eller tariffavtaler. Ingen av våre medlemmer har ringt meg for å kreve et svekket stillingsvern og kutt i dagpengeordningene. Og ingen av våre medlemmer har ringt meg for å kreve fjerning av fagforeningsfradraget.
Så, Siv Jensen, det du som svikter dine velgere, som LO-medlemmer. Og så det viktig å si at LO ivaretar interessene til alle arbeidstakerne, uavhengig av om de stemmer Arbeiderparti eller Fremskrittsparti. Så, kjære landsmøte, på to områder må vi få et ekstra krafttak. Det ene at vi må ta et krafttak for de som lever i fattigdom. Og jeg vil skrive om et sitat fra mor Teresa. Det verste ved fattigdom ensomheten og følelsen av å være forsømt og uønsket. Det andre at vi må ha et krafttak for å bedre integrering og inkludering. Fakta viser at innvandrerkvinner dårligere jobbsikkerhet, lav lønn og problemer med å komme seg inn i arbeidslivet. Skal vi få økt likestilling og bekjempe fattigdom, må vi ta innvandrerkvinnene på alvor. De viktige, men ikke godt nok utnyttet ressurs i det norske samfunnet. Både slagordet «Ta hele Norge i bruk» til «Ta hele befolkningen i bruk». Det blir kanskje litt vanskelig å snakke om klima nå. Men vi står faktisk foran, som Jens sier, store klima- og miljøutfordringer. Og jeg veldig glad for at dere har heist miljøfanen på dette landsmøtet. Også LOs medlemmer opptatt av det. Min holdning at det mulig å forene miljø og arbeidsplasser. Og det finnes ikke noe annet alternativ. LO også tatt initiativet til et næringspolitisk miljødialog. Vi i gang med å utarbeide en klimastrategisk plan, og vi vil ta nye initiativ overfor miljøbevegelsen. Så dere kan regne med LO i miljøkampen. Vi må stå opp for det flerkulturelle samfunnet. Det ikke noe vi skal gjøre for det vi må. Det noe vi skal gjøre for det vi vil ha, et samfunn preget av likhet, frihet og solidaritet. Så Martin, du har oss som alliansepartner her. Vi skal ha et samfunn preget av toleranse, og kadra skal føle seg like trygg som hvilken som helst annen ung jente. Så rasisme og diskriminering skal ikke aksepteres, hverken i arbeidslivet eller i samfunnet for øvrig. Arbeiderbevegelsen også minoritetens bevegelse. Martin Tranmæl sa vi måtte ha beina planta i norsk jord, men ansiktet vendt utover. Det det som gjør meg stolt av å tilhøre arbeiderbevegelsen. Både landsmøter og kongresser har internasjonale gjester. Både partifolk og fagforeningskamerater besøker internasjonale arrangementer. Vi ikke alene. Over hele verden det mennesker som deler våre verdier og våre drømmer. Så, kjære landsmøte, på landsmøtet for to år siden sto vi foran en stor og viktig utfordring, stortingsvalget. Vi hadde en høyredominert regjering som førte en arbeidstakerfientlig politikk. LO sa klart fra, vi ønsker en regjering som jobber med oss og ikke mot oss. Og det fikk vi. Høstens kommunevalg blir viktig. Jo flere kommuner som blir Høyre- og Fremskrittspartistyrte, jo vanskeligere blir det å nå Soria Moria. Økt privatisering og konkurranseutsetning og si, vanskeligere blir det å nå Soria Moria. Økt privatisering og konkurranseutsetning å si, snu ryggen til Soria Moria. Mindre styring og økt markedsmakt vil bidra til å undergrave Soria Moria. Og det har vi ikke råd til. Derfor sier jeg,
Vi skal også gå siste delen av veien mot Soria Moria sammen med dere.